I et sted langt unna landsbyen to bitter fiender blitt venner. Dette høyre, det Nederprinsen. Noen kjenner han kanskje som Victor. Og dette venstre, det meg, Bakeren, a.k.a. Rob de Sør. Sammen har de to vennene bestemt seg for å ta en liten spin-off til landsbyen, fordi vi ville nemlig prøve å overleve 100 dager i ultra-hardcore Minecraft. Men vent! Rob, hva står ultra for i hardcore? Vi vet at hardcore at du dør når du dør, men ultra? Jeg glad for at du ikke spurte, for jeg skal forklare det uansett. Dette Steve, og som dere ser han veldig glad for dette normal Minecraft. Mister han liv, så får han livet tilbake, gitt at han ikke sulten da. Og skulle han faktisk til og med dø, så kan han respawne. Steve udødelig, så derfor han veldig glad. Dette også Steve. Som dere ser Steve ikke så glad lenger. Dette nemlig hardcore Minecraft. Og selv om livet regenererer etter at han tar skade, så kan han ikke respawne dersom han dør. Derfor Steve litt redd, for dør han, så han død. Og her griner Steve, for han spiller ultra hardcore. Som i hardcore så han død hvis han dør. Han kan altså ikke respawne. Men i tillegg, dersom han tar skade, så regenererer han ikke liv. Det vil si at bare et lite fall kan til slutt ende med døden. Og den eneste måten å få liv tilbake på, enten ved å spise gulleple, suspicious stew, som kan være risky, eller ved å bruke potions. Og det dette vi spiller nå, så hent popcornet og den sukkerfrie romasaften, for vi skal ut på eventyr. Og det sikkert veldig mange av dere nå som spør hva som skjer med landsbyen, og jeg vil bare si at vi jobber med å få det opp. Dette basically bare noe jeg og Victor har gjort for siden av. Vi har 100% bare gjort for å chille, så filmet jeg det, for jeg tenkte, vet du hva, kanskje noen har lyst til å se meg og Victor prøve ultra hardcore. Så det litt viktig at hvis dere vil se alt, legge en like. Skal vi si, jeg har vært borte lenge, så skal vi si 500 likes. Hvis vi får 500 likes, så skal vi poste hele 100 dager ultra hardcore. Dette første video, jeg vet ikke hvor mange det blir, men neste video kommer neste uke. I så fall, ikke glem å abonner på Victor og meg, da blir vi veldig glad. Og når det sagt, så håper jeg dere koser dere med videoen. Snurr! Der, vi har sav her, vi har kura her, vent, vi må drepe, da kanskje det et fint sted. Så jeg og Victor spawnet inn i en nydelig eng, med en village. Så det første jeg og Victor gjorde var å gå og sjekke om dette var landsbyen vi skulle bo i. Tidligere så har vi brukt veldig lang tid på å finne en village, eller et sted vi ønsker å bo. Men, vi fant fort ut at dette ikke var det perfekte stedet. Det var ikke så fint her. Neida, det var ikke det. Så, jeg og Victor bestemte oss for å gå videre. For vi ville ikke slå oss til ro med noe annet enn det beste stedet. Men før vi dro, så kibba vi all veta. Dette var en ganske rik by, så de kom helt sikkert ikke til å legge merke til at vi tok det. Og kibba litt stein fra brønnen deres. Og selv om man ikke regner liv ved å ha full sultbar, så mat ekstremt viktig i ultra hardcore, og grunnen til det fordi, ja, vi dør hvis vi ikke spiser. Så hvis sultbaren går helt ned til null, så begynner vi å miste liv. Og dette eventyret allerede over. Heldigvis var det masse dyr for oss å slakte, som vi grillet. Og mens jeg skaffet mat, så skaffet Victor litt iron, så vi tidlig hadde iron pickaxe. Vil du ha den her, eller? Ikke bare stjal vi alt landsbyen hadde, vi var så frekke at vi også overnatta første dagen der. Og herved var første dag i ultra hardcore overlevd. Dag 2 pakket vi sammen det vi hadde, og startet på det som skulle vise seg å være den lengste turen. Det å være kresen og prøve å finne det beste stedet, det tar tid. Vi gikk en del i skogen, veldig forsiktig som dere ser, for hver gang vi faller, så mister vi et hjerte, eller et halvt hjerte, og det får vi ikke tilbake før vi finner gull. Og ett gulleple krever 8 gullbars. Så ja, som sagt, vi gikk veldig forsiktig. På slutten av dag 2 kom vi innom en skogbrann, og vi var litt nysgjerrige på den. Nei, det ville jeg ikke gjort. Det faktisk ganske, det svær for det, og vi må legge oss. Det stor skogbrann, jo. Ja. Men for å være sikker på at de skumle monstrene ikke kommer fram på natta, så la vi oss med en gang vi kunne. Ferden vår tok oss over fjell, ned skrenter, og vi kom også over en ødelagt nederportal. Noe vi ble veldig glad for, fordi der det som oftest gull. Og det en av de få måtene vi kan få tilbake livet på, når vi mister det. Jackpot, der en block of gold, som gir oss 9 bars. Altså får vi over ett gulleple. Så
Nå har jeg en block of gold. Hvor mange får du av det? 9. Kan du gi dem til meg? Jeg trenger dem. Very much so. Som dere ser, trenger Nedreprinsen et gulleple allerede, for han har vært uheldig og falt. Og som dere vet, så kommer ikke det livet tilbake. Og etter å ha gått ganske lenge i dag 3, så var det på tide å ta en båttur ned i solnedgangen. Ok, da var det båttid da. Det er det. Into the Arctic. Og det var noen ganger vi fant materialer som vi trengte, men som vi fant ut kanskje var litt for risky. Her er jern. Wow. Ja, drit deg, det der er for farlig vel. Ja, jeg er så. Vi avsluttet dag 3 med å sove på isen. Vi hadde fortsatt ikke funnet noe sted å bo, men vi hadde absolutt ikke gitt opp håpet. Dag 4 bestod av mer reising og kibbing av hvete. Faktisk så bestod de neste dagene nesten utelukkende av reising. Og på dag 7 var vi så lei av å reise at vi bestemte oss for å ta på oss et litt risky oppdrag. Der er det iron da, skal vi ta det? Og mens vi hogget ut jernet vi fant, hørte vi at det var en spawner rett ved siden av. Jeg var litt engstelig, men Victor, han ville ta det. Er det her noe vi kanskje kan ta, eller er det for farlig? Nei da, vi kan ta det her. Så Victor slappet zombiene, og det skulle vise seg at det virkelig lønte seg. Gull apple, yes. Åh, spis med en gang. Ja. Det var så verdt det. Ja. Da har vi fulgt begge to her, digg. Så, dag 8, dag 9 og dag 10 gikk alle ut på å bare reise. Vi lette etter det perfekte sted, og vi hadde nesten gitt helt opp. Men så kom dag 11. Sounds really tempting. Chokasje! Det der er landsbyen vår, bro! Det er det! Det der er landsbyen vår! Det her er landsbyen vår, endelig! Ja, vi er heim! We are home! Med en sånn skål! Sånn. Endelig, ass! Skål! Langs havet, vi kan lage en fin brygge. Ja. Hallo, jeg er daddyen din. Ikke bare var jeg faren til landsbyboerne, men vi fant også Kion, Victors katt, i virkeligheten da. Og nå fant vi den også i landsbyen. Dette var meant to be. Det er en Kion her! Åh! Se! Du må temme den da, tem Kion! Jeg kan ta en av de andre her. Hvor er det da? Der er han. Jeg ser ikke ut som Kion har lyst til å være vennene med oss. Han er sånn i virkeligheten også. Beine. Så Victor temmet Kion, og han hadde endelig drømmekatten sin i landsbyen, allerede fra første dag. Og når vi trodde at denne landsbyen ikke kunne gi oss mer, så fikk vi en liten overraskelse fra biblioteket. Gud! Er det bøker der også? Ja, og han her har... Damn. Fortune 3, oh my god! Hæ? Han har Fortune 3! Kødde du hva? Nei! Så man kan trygt si at etter å ha brukt 11 dager på å finne drømmestedet, så fikk vi en god start. Det neste jeg gjorde var å starte på trehagen, som jeg vil kalle det. Fordi mens vi lette etter drømmestedet, så tok vi med oss en sapling fra hver tretype, som vi kunne plante og ha tilgjengelig for å lage drømmehuset vårt. Ja, nå kommer han duden her, han tror han bor her. Eller jeg mener, det var jo hjemme hans før vi kom, men... På dag 12 gikk Victor ned i en mine, og begynte å grave etter litt diamanter og iron, som vi sårt trengte, og ikke minst gull. Mens jeg hadde bestemt meg for å lage en pumpkin farm, for jeg tenkte at det var smart å kunne trade pumpkins senere for emeralder. Dette var en veldig enkel farm, som jeg rett og slett kibba fra internett eller YouTube. Den skulle da, fra starten av, kunne gi oss pumpkins, uten at vi manuelt gjorde noe. Jeg sorterte så de to kistene vi hadde, og bestemte meg for å så hjelpe Victor litt i gruva, for å være med å stripmine etter diamanter. Og la oss bare si det sånn. Etter å ha funnet drømmestedet, så var vi ganske nervøse for å dø. Her er en... Oi! Oh, fuck! Bro, I'm scared. Se, nei, ikke gå dit. Bro! That was close. Ja, men nå har vi funnet det perfekte stedet, nå må vi være forsiktig, ass. Ja. Jeg blir så lei meg hvis vi mister det her. Ja, jeg også. Oi. Det var dere som skjedde med meg, vet du. Til tross for at vi er litt klomsete, var dette en ganske suksessfull mining sesh.
Vi fikk iron. Vi fikk litt gull. Faktisk fikk vi en del iron, og som dere kommer til å se senere, så trenger jeg ganske mye av det. Ikke spør jeg nå. Dere får vite det, ok? Vi fant også redstone, som vi også trenger. Wow, check this out. Oi, hello. Jeg fant også en underjordisk lava-elv, som connecta til en hule, og selv om jeg og Victor hadde lov for hverandre å ikke gå i huler, fordi det var farlig fortsatt, vi hadde ikke noe rustning, vi hadde ingenting, så var jeg grådig, og jeg farma det jeg kunne farme. På dag 14 fortsatte Victor ned i gruvene, mens jeg fullførte pumpkin farmen, som jeg nettopp hadde skaffet alle materialene til. Dette var første gangen jeg testet den. Jeg har aldri laget en pumpkin farm før, i hvert fall ikke denne typen. Så jeg var veldig spent. Ok, Victor, har du lyst til å se om det funker? Nå setter jeg den pumpkin her, fordi hvis det vokser, ikke sant, så gror det her. Ja. Vent da, jeg må flytte meg, sånn. Nice work! Nice! Du, ass. That's very cool. That is very, very cool, my bro. Som selvutnevnt bonde i denne landsbyen, fortsatte jeg dagen med å bygge ut en sukkerfarm. Eller sukkeråker er vel kanskje mer riktig. Ikke bare er sukker viktig, for vi trenger papir, og hvis vi skal lage kake, så må vi ha sukker. Men det ser også veldig kult ut når du får en stor sukkeråker, så dette tok jeg veldig seriøst. Jeg fortsatte derfor på sukkeråkeren, også dag 15. På dag 16 bestemte jeg meg for å utvide og effektivisere pumpkin farmen, fordi jeg ville bare se om det gikk. Dette var ikke en del av guiden jeg fulgte, så jeg tenkte at det var litt spennende å prøve. Og Netherprinsen, han har farmet så mye iron at han ga meg litt. Kanskje du også skal lage deg noe fint med det her, vær så god. Så tusen takk til Netherprinsen, det kommer godt med. Og resten av dag 16 brukte jeg rett og slett på å effektivisere pumpkin farmen. Forhåpentligvis. Vi vet ikke om det funker enda. Farmen så veldig bra ut. Nå måtte jeg bare teste om flyten gikk. Eureka! Det funket. Nå var pumpkin farmen min dobbelt så stor. Altså dobbelt så effektiv. Dette blir nydelig, fordi da får vi en økonomi, så vi kan få sånne grønne emeralder. Ga du meg redstone din? Nei. Kan jeg få den? Yes, you can. Ah, vi skal bli pumpkin baroner, som jeg alltid har drømt om. Pumpkin baroner. Hvordan er det? Sukker er ikke automatisert da, men det vokser det jo. Ja. Videre på dag 17 smelta vi gull og jernet som Netherprinsen hadde funnet. Vet du hva? Victor kan å mine, for det var jækla mye. Så jeg tror vi lar Netherprinsen fortsette å mine litt. Jeg høsta inn sukkeret litt tidlig. Åkeren var langt fra ferdig, og ved å høste inn tidligere så kunne jeg så litt raskere. Og på den måten få enda mer sukker. Jeg hentet også inn litt sand, for vi trenger sand for å lage glass. Det var absolutt ikke det vi trengte mest, men jeg ville veldig gjerne ha glass. For jeg ønsket nemlig å se om jeg kunne utvide pumpkinfarmen enda en gang, slik at vi kan bli enda større pumpkinbaroner. Mens Victor, han utbedret veien i byen, slik at landsbyboerne kunne komme seg frem enda lettere. You know me, I just make some ways, you know. Jeg lukket så igjen pumpkin farmen, fordi nå slipper dere å se mer til den. Den skal bare gå av seg selv og gi meg masse pumpkins, mens jeg skal begynne å gjøre andre ting. Vel, jeg slacka resten av dag 19, mens Victor så til diamanter som han ikke fant, så rett over på dag 20. Har ikke vært like flink til å funne diamanter her, ass. Så mens Victor hadde diamanttørke, som han selv kaller det, tok jeg høsta inn sukker og sådde på nytt. Jo, det skal sies da, vi har ikke vært like flink til å farme diamanter, men... forrige gang så var vi to stykker som farmet diamanter. Nå har vi liksom satt opp. Vi har vært flinke til å bygge ut villagen. Vi brukte også lengre tid på å finne det stedet her. Ja. Og i tillegg, vi hadde ikke så awesome farms. Veldig sant. Se, nå begynner det. Det her kommer til å bli litt, det er litt mer større, litt mer scale. Så vi faktisk kan tjene litt spenn. Resten av dag 20 researchet jeg hva jeg kunne gjøre videre. Jeg vurderte en hvetefarm. For dere vet, jeg er bonde. Og med det skulle jeg til å bruke flere dager på å lage en hvetefarm som var høyst unødvendig. Og den var også høyst unødvendig dyr. Den guiden jeg fant var, ja, jeg vil kalle det kanskje ikke den beste starterfarmen. Jeg brukte derfor hele dag 21 på å farme jord, eller dirt, og trær.
faktisk ganske mye dirt. Bare legg merke til at vi startet å farme på dag 21. Jeg startet på farmen og bygde den på dag 22. Sakt, men sikkert gikk den fremover. Vi er på dag 23, og det ser kanskje ikke så ille ut enda. Men her er det som tok knekken på meg, Victor. Vi måtte ha uendelig mange hoppers for det designet her. Og hoppers, det krever mye iron. Jeg startet planten litt crops. Og så lagde jeg jack-o'-lanterns, fordi jeg trengte nemlig lysblocks. Og vi hadde ikke vært i Nether ennå, så glowstone, vel, det var ikke et alternativ. Men jeg synes de var fine. Jeg passet også på å utvide sukkeråkeren, så ofte jeg bare kunne, eller i alle fall så ofte jeg husket, fordi vi skal bli rike. Ikke bare på pumpkins, ikke bare på hvete, men også sukker. Og før jeg la meg på dag 24, så ville jeg sjekke ut hva Victor har drevet med. Han har nemlig bygget noe i landsbyen. This is so nice, isn't it? Yes. Oi, skal du lage fengsel her? Vent da, skal dette bli lager, eller hva skal dette bli? Nei, jeg holder på å fortsette å jobbe med hva jeg skal lage med det der. Dette var nydelig, Victor. Veldig nydelig. Vi fikk gjort masse i dag, da. Ja, jeg føler at nå har vi også funnet et dritnice sted. Vi har fått fikse en farm der. Jeg skal fikse en dritnice farm bak der, så vi får masse vete. Vi har sukker. Jeg skal gjøre et eller annet fancy med det bygget der. Kanskje det skal bli hotell? Ja, til innbyggerne, så vi får masse innbyggere. Ja, det burde vi ha. Det var smart, Victor. Ok, nice. Da er det farvel, dag 25. Vi har faktisk en fjerdedel på vei. Det er ganske bra. Vi har kanskje brukt litt lengre tid, men det har handlet om egentlig mer å... Vi har tatt tida vår for at vi skal få det fint. Ja. Rett og slett, det er det alt har basert seg på. Vi har også funnet Kion da, det er viktig. Absolutt. Det var ikke Kion da, men... Det var ultra hardcore, 25 første dagene. Neste video kommer neste uke. Så, for de av dere som har lyst til å få med det, så er det lurt å abonnere. Og dere, setter utrolig pris på en like, det hjelper masse. Jeg vet jeg har vært borte. Og hvis dere digger Nedprinsen og bakeren, så kommenter det der nede. Jeg linker også Victor der nede. Hvis du ikke har abonnert på han, gå og gjør det med en gang. For vi har planer om at 200 dager i Ultra Hardcore Minecraft skal komme på hans kanal, hvis vi klarer det. Så ses vi i neste stream eller video. Ha det!